Åh, ingenting er som gyllen solskinn en stille morgen på fjellet. Kjempefin jobb, jenta mi. Kjempefin! Oi, jeg bare elsker de små gyllene lykkeklumpene. Det er som om fjellet griner gyllene gledestårer. Så, la oss få fres på fjellet. Bare et lite jordskjelv, folkens. Så snu den surmunnen opp ned. Ser ut som det blir grått utforsking i dag. Hei! Enda jeg! Hei! Ja, dette er fint. Så rart. Den er myk. Boom! Grøtne edderkopper! Neste år drar vi til stranda! Fort, hopp oppi! Ah, hold dere fast! Fem. Fire. Tre. To. Ti glass! Det var det vi trengte. Se på alt det gullet! Bra jobba, gutten min!